Velkommen til webinar. Geir Halvor og jeg, som heter Håvard, skal snakke litt om jordloven og konsesjonsloven. Det gjorde vi jo før i dag også, i formiddag. Da var det, nå ser det ut som det er 25 stykker i møte nå. Før i dag så var det 95. Så det var, men totalt så var det 170 cirka påmeldte, så det enten noen etternørdere, og så er det sikkert noen som har funnet at det ikke passer likevel. Av de 170 som var påmeldt, så var ca. halvparten folkevalgte, andre halvparten ca. ansatte i administrasjonen. Og det er veldig bra. Det webinaret her er jo primært rettet mot folkevalgte, både nye og gamle, etter kommunevalget i høst, og vi skulle nok helt sikkert hatt det allerede i høst, rett etter valget, men ting tar litt tid noen ganger. Så har vi valgt å kjøre det som et webinar, da, framfor å møtes fysisk. Vi antar at det er lettere for folk å få det med seg når vi gjør det på den måten her. Og så er det jo billigere. Vi tar opptak av webinaret, bare så dere er klar over det. Og det opptaket det vil bli tilgjengeliggjort på hjemmesida vår, på den samme sida som dere meldte dere på. På den kurs der vi oversikt over kurs og webinar som statsforvalteren arrangerer. Og der vil det ligge åpent i 14 dager. Det har noe med opphavsrett, eller ja, det er noe. En beskjed vi har fått fra kommunikasjonsavdelingen vår, at det er tilgjengelig i 14 dager. Etter det så vil dere kunne få opptaket tilsendt hvis dere sender en e-post til Geir Halvor eller meg. Vi tror vi kommer til å bruke den halvannen timen som er satt av, og sikkert vi svarer på så mye spørsmål. Men skriv spørsmål gjerne i chatten, både underveis og etter webinaret, så samler vi opp de. Og så skal vi svare skriftlig på de spørsmålene vi får, og så sender vi en e-post til alle som har vært påmeldt med de svarene. KS har, så vidt jeg vet, tilbudt kursing i generell forvaltningsrett etter valget. Så jeg håper mange har fått med seg det. Derfor skal ikke vi snakke om forvaltningsrett i dag, men jeg skal likevel innlede kort en plansje og si noe helt generelt om rettskilder og bruken av de. Og så etterpå så blir det Geir Halvor som får 40 minutter eller noe sånt om jordloven, og så får jeg en drøy halvtime om konsesjonsloven til slutt. Glemte jeg noe praktisk da, Geir Halvor? Nei. Sikkert ikke så veldig mange av dere som er jurister, og derfor jeg tar med den plansjen her. Det som står først om at lovtekst alltid er utgangspunktet, det er jo ganske selvsagt. Men det kan være litt, altså det er mye rettskilder da, så det kan være lurt å, nei, det kan være fort gjort å måtte henge seg veldig opp i rundskriv for eksempel, eller forarbeider, men ta alltid utgangspunkt i lovteksten når du skal avgjøre en sak. For det er den primære rettskilden. Og alle lover har en formålsbestemmelse, som regel i paragraf 1. Og den vil jeg absolutt anbefale å lese, sånn at man får et kort overblikk over hva lovgiver ønsker å oppnå, og hvilke interesser man ønsker å ivareta eller å sikre med den aktuelle loven. Men så er det sånn at lovtekst ofte er vag, eller kortfattet, eller formulert på en måte som er litt sånn diffus, da. Det gjør oss ikke så mye klokere. Og da må man bruke andre rettskilder for å finne informasjon om hva lovgiver har ment, og der er forarbeidersentralet. Forarbeider, det er jo gjerne innstillinger til Stortinget og proposisjoner, det som før het odelstingsproposisjoner. Der det er en oppsummering av gjeldende rett før den aktuelle loven ble vedtatt, og på en måte hvilke behov og vurderinger som ligger bak den loven som man jobber med, da. Så har mange lover har tilhørende forskrifter som gjerne utdyper loven litt. For eksempel så har
konsesjonsloven, en egen forskrift om konsesjonsfrihet, som kan være fin å kikke av og til. Og så har man det vi kaller etterarbeider, som gjerne er rundskriv og veiledninger, som da er laget og publisert i etterkant av et lovvedtak. Der departement eller direktorat utdyper og gir forklaringer på hvordan loven skal tolkes og forstås. Og så er det selvfølgelig praksis fra både kommunalt nivå, statsforvalternivå, direktorat og departement, dommer og avgjørelser fra domstoler og uttalelser fra sivilombudet. Og så har man juridisk teori da. Det finnes jo utallige lærebøker og artikler om massevis av, eller nær sagt alle juridiske temaer. Så er det en del av de rettskildene her som ikke er så lett tilgjengelig hvis man ikke har for eksempel betalingsversjonen av Lovdata, Lovdata Pro, eller også noe som heter Gyldendal Rettsdata, som er veldig fin å ha. Så jeg vil, hvis dere ikke har tilgang på det i kommunen, så vil jeg anbefale at dere prøver å få det, selv om det koster litt penger. Men når man da har et faktum i en sak og har kikket på disse rettskildene, så har man forhåpentligvis kommet fram til en rettsregel, som det heter, som kanskje gir svar, eller forhåpentligvis gir svar på den problemstillingen eller saken dere har da. Så dette var bare en liten sånn innledning til viktige rettskilder. Bruk de, og spør gjerne oss ved behov. Så Gerald, skal du få lov å ta over om jordloven. Så da stopper jeg min deling. Takk for det, Håvard. Da har du greit å dele, så skal jeg se om jeg øver greie det. Det er jo en øvelse i seg selv. Men det ser nå ut som det kommer å gå på skjermen nåt med, så da gjorde det sikkert det at de andre også. Ja, jeg har jobbet på landbrukskontor i en årrekke, og har vel gjort omtrent de feilene som gjøres kan i dette lovfeltet, så det er jo den lærer til. Så da tar vi utgangspunkt i det. Jordloven, den variant, eller den utgaven vi har i dag, den er jo fra 1995. Men det har vært jordlov før. Første utgave, den kom jo i 1928, var det vel. Jordlovas primære oppgave den gangen, det var jo at de holdt jordstyret i herredskommunen skulle sørge for at alle hadde tilgang til matproduserende jordbruksareal. Dette var jo i tida etter vi hadde haft stor utvandring. Landet lå ryggbruket. Dette var i bureisingstida. Så det var viktig å sørge for at befolkningen hadde noe å leve i. Så da var det kommunens oppgave å sørge for at folk fikk fatt i jord. Hadde jo den her nye jordbevegelsen blant annet. Så går jo samfunnsutviklingen, da må jo lovverket henge med. Så i 54 så kom det en ny utgave av jordloven, og i 65 kom delingsforbudet som for så vidt jordloven driver med i dag. Da var samfunnet endret seg, det var ikke riktig så viktig at alle produserte maten sin selv. Det var gryende rasjonalisering i jordbruket. Og det var da viktig at de som skulle ha arbeid sitt og liv til jordbruket fikk et visst vern til sitt ressursgrunnlag. Så dette med jordvern og delingsforbud, det var jo vesentlig i 65-endringen. Jordloven for 95 har jo vært endret senest i 2013, som det ble en større endring, som ventet denne forbudstanken i forhold til deling over til å heller se på mulighetsrommet. Og vi er nå kommet til et tid med mer industrialisert landbruk og en stor grad til andre leiejord. Og det skal nå være muligheter for at man kan få harmonisert eier- og bruksstrukturen til jord i noe større grad enn tidligere. Så det er litt bakteppet her. Loven er dynamisk. Håvard var innom at hver lov har en formålsbestemmelse.
Og jeg tenkte vi ville vise litt hvordan disse her lovene oppbygd, og den gjerne oppbygd som jordlovene, med en første del som definerer formålet, og en del som definerer virkeområdet. Så har vi her et kapittel som forteller litt om hvilke arbeidsoppgaver som skal tildeles til ulike forvaltningsledene. De tunge kapitlene, det går på jordvernet, altså vern til dyrka og dyrkbar jord i kapittel 4, og deling av landbrukseiendom i kapittel 5. Og så har vi noen administrative kapitler i det videre. Nå er det ikke meningen at vi skal trøtte forsamlingen med å lese lovtekster, for det er ikke det vi skal drive med helst. Men likevel så er jordlovens formålsbestemmelse så sentral for å forstå jordloven at jeg velger å gå gjennom den. Litt slik ord for ord, med noen understrekninger som jeg har gjort selv. Og loven sier da at denne loven har til formål å leie tilhøver slik til rette at jordviden i landet med skog og fjell og alt som hører til kan bli brukt på den måten som er mest gagnlig for samfunnet og de som har yrket sitt i landbruket. Her sier lovgiver at ja, landbruket er viktig, men det også en lov som skal jobbe for det beste for samfunnet. Så det er en todelt målsetting. I neste ledd så sies det at arealressursene bør disponeres på en måte som gir en tjenlig variert bruksstruktur ut fra samfunnsutviklingen i området med hovedvekt på omsynet til bosetting, arbeid og driftsmessig gode løsninger. Her sier lovgiver at vi med loven skal sørge for å ha gardsbruk som er lønnsomme, de skal være rasjonelle, og det, den lovforvaltningen man også se i lys til samfunnsutviklingen i området. Og restgapene er jo dette her med å tilrettelegge for gode driftsmessige løsninger, folk i arbeid og at de skal ha en stand å bo. En samfunnsgagnlig bruk innebærer at den tar omsyn til at ressursene skal disponeres ut fra framtidige generasjoners behov. Forvaltningen av arealressursene skal være miljøforsvarlig, og man har tatt omsyn til vern om jordsmonn som produksjonsfaktor, ta vare på areal- og kulturlandskap som grunnlag for liv, helse, trivsel for mennesker, dyr og planter. I siste ledd sier formålsparagrafen at det vi skal tenke på framtiden. Disse her gardene som vi forvalter i dag, det er jo noen som har forvaltet dem før oss. Og ser vi på bosettingshistorikken, liksom på innlandet, utover flatbygden og oppover dalene, så har det vært bosettinger, og de må drive med jordbruk kanskje både 2 og 3000 år. Så det kan være både 50 og 100 generasjoner som har drivet av gardene, og den som driver garden i dag, det er da kun en kort epoke i eiendommens liv. Og det er jo det jordloven tar for seg her, at vi skal forvalte eiendommen for at vi har det på lån, og det er noen som skal bruke det her til en matproduksjon over i framtiden. Så her er altså langsiktig tenkning, det er på en måte essensielt. Lovgiver legger til grunn at det er noen nasjonale interesser som skal vektes tungt ved forvaltning til landarealene. Og det høyeste det er jo jordvernet. Og jordvernet det gjelder både den jorda som allerede er oppdyrket, og den jorda som kan dyrkes opp, altså jordreserven. For noen år siden, jeg tror det var i 2017, så ble da plan- og bygningsloven revidert, og da fikk dette her med jordvern også en plass i dispensasjonsbestemmelsen i kapittel 19. Så skal det foretas en dispensasjon fra plan- og bygningsloven og arealformålet, så skal dette med jordvern vurderes. Men det er ikke bare jordvegen og jordvernet som er riktig, det er gardene består til mye slags ressurser i sitt driftsgrunnlag. Det er både skog, beiter, beiterett, og det er jo noe man skal ta vare på, bygningsmasse. Det er en del til å samle arealressursgrunnlaget på gardene.
Og vi skal forvalte det her utifra hensyn til driftsmessig gode løsninger. Det skal være løsninger som innebærer god drift. Det motsatte er jo dårlige løsninger. Og dårlige løsninger, det kan være for eksempel at vi er steilestand, noe som gir store transportavstander, at det gir dårlig påvirkning på omgivelsene, miljø og så videre. Vi skal ha en tjenlig og variert bruksstruktur, og her sier da lovgiver at vi skal jobbe for et kostnadseffektivt landbruk. Det er viktig. Og til sjuende og sist skal vi forvalte jordloven med tanke på bosetting i distriktet. Er ingen som bor i bygdom, så blir det heller ikke noe matproduksjon. Vi tar for med driveplikta. Sikkert mange som kjenner uttrykket bo- og driveplikt. Det er jo noe som henger fra den gangen bo- og driveplikta var hjemla i odelsloven. Så var det vel i, ja, la oss si 2007 kanskje, at boplikta og driveplikta, de skilte vei. Boplikta, den ble hjemla i konsesjonsloven, som en Håvard skal si mer om etterpå. Driveplikta, den ble lagt til jordloven. Så det er i dag ikke noe som heter bo- og driveplikt, slik vi kjenner ifra den gamle odelsloven. Sentralt ved driveplikta, det er at det er en plikt som den som eier et jordbruksareal har. Driveplikta, den har eieren i hele sin eiertid. Og det er han personlig, han eller hun, som er ansvarlig for at jorda blir drivet. Så er det en kjensgjerning at det er jo kanskje så mye som halvparten av jorda i Norge som i dag blir drivet i leieforhold. Og da er jo driveplikta borti harmonert, slik at du kan faktisk oppfylle driveplikta ved å leie bort jorda. Men da er jo noen klare forutsetninger. Der skal det være en avtale som er inngått med i hvert fall 10 års horisont. Det er viktig for at de som leier jorda, de som har investert, tatt opp store lån, satset på jordbruket, hvis de leier jord som grunnlag for skidrift, så skal de ha en forutsigbarhet som er i hvert fall på 10 års horisont. Først var det der 5 år. Avtalen den skal være skriftlig, og for at kommunen skal ha sjans til å følge opp dette her, så sier loven rett ut at kopiet av avtalen skal sendes kommunen. Kommunen skal jo da på en måte godkjenne den avtalen. Den skal i hvert fall sørge for å ta tak i hvis avtalen ikke holder lovens krav. Vesentlig ved jordleieavtalen er jo at eieren ikke kan se opp avtalen. Den som eier jorda kan ikke kvitte seg med leietageren på for godt befinnende, og det harmonerer også med det vernet og den forutsigbarheten som leietageren skal ha. For det er tross alt den som skal drive i jordbruket. Så er det jo selvsagt slik at det ser, kan bli osamse. Du kan ikke uten videre si opp avtalen fyrer forelig klare avtalebrudd, for eksempel manglende betaling, vannskjøtsel, et eller annet i den duren der. Da er det nok mulig å kunne få sagt opp jordleieavtalen. Så jeg vet jo det, at det er mye jordleieforhold rundt omkring som aldri er formalisert. Det kan være muntlige avtaler, det kan være skriftlige avtaler som har gått ut og ikke har vært fornyet, og kanskje litt slik shopping rundt omkring. Og så er det da et spørsmål man kan stille seg, er det noe problem? Hva er viktigst? Er at jorda blir drivet, eller at jussen er i orden? Og det er jo et spørsmål som den enkelte kommune må ta stilling til i sin forvaltning til denne oppgaven her. For det er faktisk kommunen som har ansvar for å følge opp driveplikten. Og dette er jo veldig ressurskrevende. Og gjennom en salderingspost til en travel hverdag. Og det er til dels komplisert å følge opp driveplikta. Eksempelvis kan det være arealer i fjellet som kanskje ikke blir unna fyret senhøstes. Og det kan rett komme snøg, fyret
landbrukskontor kan få følge opp driveplikt. Så dette komplisert. Så det jo slik i mange lovbestemmelser at det en dispensasjonsadgang. Og det jo et kommunalt skjønn utifra gitte kriterier i loven, som sier også hvordan det kan gis dispensasjon. Og der kan jo kanskje tenkes at det kan være bedre å gi en dispensasjon, for hvis det for eksempel vanskelig å følge tiårskravet, at det bærer med en dispensasjon eller en olovlig avtale. Så det, men dette jo opp til kommunen å vurdere fra tilfelle til tilfelle, egentlig. Driveplikt, ja, det gjelder all jordbruksjord, og da vil det komme en liten slik opps, og da må jeg vel bare si at dette her jo av sine egne feil en lære. Dette jo i tettstednære områder, der det da reguleringsplaner som sier at jordbruksarealene skal kunne brukes til annet formål. Her satt jeg selv som landbrukskontoransatt i mange år og så på at det var vannrykta jord, men jeg visste ikke at driveplikta gjaldt selv om det var omregulert. For faktum at så lenge arealet ligger i det her AR5-klassifikasjonssystem, så lenge det ligger som enten fulldyrka mark, overflatet dyrka mark eller innmarksbeite, så gjelder driveplikta fram til det faktisk blir tiebruk til et annet formål. Så her det bare å ta tak i slike tilfeller der det misforståelser ute og går om driveplikta. Den gjelder selv om det omregulert eller så mye. Omdisponering. Der jo lovteksten i paragraf 9 i jordloven krystallklar. At det ikke lov å ta jordbruksareal i bruk til annet formål uten samtykke. Det jo Stortinget som legger premissene her. Den første jordvernstrategien som kom for mange år siden, den hadde til formål om å få bremse omdisponering, for da gikk det nok så hardt for seg på landsbasis. Jeg husker ikke helt hva statistikken sa, men det var kanskje så mye som 12-15.000 dekar i året som ble omdisponert. Det var jo kanskje først og fremst etter plan- og bygningsloven. Det var da Stortinget nedsette den første jordvernstrategien og sa at nå må vi fram mot 2020 begrense årlig omdisponering til 6.000 dekar per år. Dette ble strammet inn for 5-6 år siden til 4.000 dekar per år innen 2025, mens det nye jordvernmålet som ble vedtatt i forbindelse med jordbruksavtalen i fjor, og som basert på Hurdalsplattformen, det at vi nå skal nå målet på under 2.000 dekar per år i omdisponert innen 2030. Det ambisiøse målsettinger, men vi som har følt med på å se statistikkene i noen år, ser jo at det virker faktisk. Det har effekt. Omdisponeringsforbudet, det gjelder da, som vi er innom, fulldyrka jord og overflate dyrka jord, dyrkbar jord og innmarksbeite. Men hva den der dyrkbare jorda? Jo, det kan være både skog og hei. Det arealer som NIBIO har antatt, basert på både feltundersøkelser og andre analyser, at dette mulig å dyrke opp. I gardskart så har du et klikk som heter dyrkbar jord, og der kan du få opp en rødrosa gravur. Så det, da det areal som antatt dyrkbart. Den reserven til dyrkbar jord ikke så stor som vi kanskje før har trodd. Og før så var jo mye til den dyrkbare jorda, det var jo myrareal. Og det å dyrke opp, nydyrke myr i dag, det jo i praksis ikke lov. Men så det jo, som vi var inne på, ingen regel uten unntak, og kommunen kan jo gi dispensasjon for omdisponeringsforbudet her, men da skal det være gode grunner, eller særlige høve, som du sier i denne her jordloven, som da for øvrig på nynorsk,
som gir loven en litt særlig kraft, kan vi si. Særlige høve, da jo selvsagt samfunnsinteresser igjen da, som kan trumfe jordvernet. Men det må vurderes utifra flere forhold enn bare akkurat om det noen samfunnsinteresser. Så da vil jeg vise til et brev. Dette gikk ut ifra landbruksministeren og kommunalministeren her nå i januar i 2024, og nå har vi vel en del kommunepolitikere med oss i kveld, og da håper jeg at dette brevet her har kommet fram til kommunestyrepolitikerne, for det dem det stilet til. Dette det jo et brev som, det jo ikke noen direkte instruks, men det jo en oppfordring. Og oppfordringen går jo på at, at kommunen har et særlig ansvar gjennom sin arealforvaltning for å passe på jordvernet. Vi har timen frihet og så gula ut noen linjer som jeg synes var ekstra viktig. Og i fyrstningen som jeg har gula ut, at det faktisk ute i de mange kommunene et stort potensial for å spåre og dyrke mark ved å så tilbakeføre areal som avsatt til utbyggingsformål i eksisterende planer. En planvask for å ta tilbake jordbruksarealer. Det fullt mulig. Jeg jo gula under at jordvernmålet det et nasjonalt mål, og det må da på ingen måte anses som en slags kvote som en kan fordele ut på fylker og kommuner. Innlandet jo da la oss si 10% av landet, og det ikke det vi har sagt at vi her på Innlandet kan omdisponere 200 mål i året. Så det her jo litt, ja, grunn, det behov for litt opplysning, vil jeg si. Det skal heller ikke være et argument for å omdisponere at kommunen da har tilbakeført annet areal. Det skal ikke være noe mulighet for kjøpslåing her. Det skal heller ikke være å kunne kjøpslå med at det nydyrket så og så mye. Nydyrket areal har jo gjerne en langt simplere kvalitet enn gammel dyrket mark. Så det er ikke slik uten videre at du har et bytteforhold der mellom gammel god dyrket mark, som gjerne ligger på de beste lokalitetene, mot noe nydyrket areal, kanskje på kargere og høyereliggende arealer. Og de har da påpekt det fra regjeringen at det begrenset ressurser for nydyrking. Ref det vi sa om blant annet mye av det som lå på myr som var dyrkbart, det i praksis ikke dyrkbart lenger. Det var litt om omdisponering. Så skal vi si litt om deling. Deling, fradeling, oppdeling, utdeling, utskifting, mange begreper, men det vi bruker uttrykket deling, delingsbestemmelsen i paragraf 12. Å dele, det gjør vi når vi skiller noe fra driftsenheten. Det kan jo være for eksempel bolig, eller bolig med tomt, hyttetomt, næringstomt, så det kan være jord- og skogteger, store og små, det kan være betar, egnet for tilleggsareal til naboen, altså de materielle verdiene på et gardsbruk. Men om man skal avhende noe mer av immateriell karakter, for eksempel fiskeretter eller allmenningsrett, sameieandeler, bruksretter, så jo det jo noe som hører driftsenheten til, og kan ikke skilles av uten samtykke etter jordloven. Så har vi en litt spesiell variant, opprettelse av ny matrikkelenhet. Eksempelvis hvis du skal se for at du skal bygge et nytt fjøs, der vil du helst kunne pantsette isolert, hvis det for eksempel i samdrift inne i bildet, så må du allikevel ha delingssamtykke til jordloven, selv om du skal eie fjøstomta selv etterpå. Jeg nevnte det med driftsenhet. Hva er nå det? Og driftsenhetsbegrepet jo noe vi bruker for å definere hva som hører den enkelte landbrukseiendom til. Og
Det som gjør dette her litt komplisert, det når du har driftsenheter eller eiendommer med flere gasje- og bruksnummer. Og det kan være flere gasje- og bruksnummer som ligger tett inn med en annen, eller det kan være rundt omkring i kommunen. Grunnkriteriet, eller liksom det trekket som i best grad indikerer at du hva som omfattes til driftsenheten, det jo hvis det en samme person som eier flere eiendommer. Da ligger det, da er det nærme å kunne kalle det en driftsenhet. Men det må også vurderes om disse her eiendommene faktisk egnet til å bli drivet ihop. Og hvis du har en eiendom i Sør-Norge og en i Nord-Norge, så ikke det med sagt at det en driftsenhet. Hvis de ikke egnet til å drives ihop, og det vel kanskje ikke som regel. Så kommunen må jo fra sak til sak gjøre vurderinger og det som hører til de slike driftsenheter. Det kan være både i forbindelse med delingssaker, men også i konsesjonssaker eller med godkjenning til egenerklæringer om konsesjonsfrihet. Det kan også være i byggesaker. Det spørsmålet om tiltaket innenfor landbruksformålet. Oppføring til kårbolig, hva omfatter garn eller omfattes av driftsenheten, da har kommunen i forbindelse med slik saksbehandling myndighet til å gjøre en såkalt prejudisiell vurdering. Altså gjøre en slags vurdering, en beslutning nærmest uten vedtak, hva som hører driftsenheten til. Statsforvalteren er tillagt myndighet til faktisk å fatte vedtak om hva som hører en driftsenhet til. Der, og der har det vært sendt over mye saker til statsforvalteren for avgjørelse i ulike sammenhenger, men der har vi nå fått en presisering fra direktoratet om at vi kun skal fatte vedtak om hva som hører driftsenheten til i forbindelse med konkrete delingssaker etter jordloven. Så det er i hvert fall det vi har fått, det som gjelder i dag. Deling, ja. Hva skal man egentlig legge vekt på hvis man skal behandle en slik delingssøknad? Og der sier jo delingsbestemmelsen i tredje ledd. Og det er jo med henvisning til formålsparagrafen primært dette med en tjenlig og variert bruksstruktur som skal hensyntas. Blant annet for å hindre at det etableres enheter som vanskelige å drive rasjonelt ved å opprettholde som eget bruk. Vi litt tilbake til denne 1965-tankegangen. Det er også å dele som etterlates små driftsenheter, det er å gå baklengs inn i fremtiden når de nasjonale føringen for landbrukspolitikken er at vi skal ha større enheter. Så at igjen, vi kommer til disse her nasjonale interessen som går på lønnsomme og rasjonelle bruk. I tillegg så vet vi at små jordstyrker er jo mindre attraktive å drive enn de større, og da er jo også en viss sannsynlighetsovervekt for at et mindre areal feil ut av drift er et større areal. Så å dele fra små styrker, det er det vanskelig å følge opp driveplikta. Det er jo noe man skal hensyn ta ved denne delingsbestemmelsen. Det store spørsmålet kan jo være om det oppnås noen rasjonaliseringsgevinster. Altså, skaper vi fordeler for en effektiv landbruksproduksjon ved å dele? Vi skal vurdere det med driftsmessig god løsning, kostnadseffektiv drift, transportavstander. Er det gunstig å stelle i stand løsninger som gjør at du må kjøre tunge lass over fartsdempere gjennom et boligfelt? Det er kanskje like ting som noe å vurdere. Vi skal jo passe på så ikke vi steller i stand løsninger som er leie å ha med å gjøre i fremtiden. Og det klassiske eksempelet er jo å dele fra boligtomter tett på dyrkamark og inntil gardstun, som kanskje kan være veldig fornuftig hvis en arving skal... Hvis unge nummer 2 som ikke overtar garn skal ha litt av garda, så selvsagt er det nærliggende å tenke at man kan få et tomt ved siden av jordet.
så vet vi at det veldig ofte så skifter seg her eier en eller annen gang, og da kan jo det på sikt medføre begrensning for drift av landbruksarealene. I tillegg til dette med bruksstruktur skal vi vurdere for eksempel kulturlandskapet, landskapsbildet, hvordan det vil arte seg. Det har med naturmangfold å gjøre. Vi vet jo det at biologisk mangfold, det betinger jo at det at vi tar omsyn til slik som det her med kantsoner, åkerholmer og den slags. Og det jo muligheter for å legge vekt på kulturhistoriske verdier ved delingsvurderingen. Da tenker jeg at det kan være på sin plass å ta et praktisk eksempel før vi sovner. Da vil jeg vise frem noen bilder her som illustrerer litt av de dilemmaene vi står overfor da vi hanterer delingsbestemmelsen. Vi har et bilde fra 1974. Her er det i en dalside. Vi har tre små bruk som driver frem innan. Vi ser på seg ene så er det de hersa litt, og det jo kanskje bedt et jordstykke der. Slik så det altså ut i 1974. Det er til og med noen som har setet høy. Vi sitter i kundene på rå. Ja, det var i 74. Så vil jeg vise et flybilde fra 2003. Og her ser vi at nå har det begynt å skje ting. I venstre bildekant så har da det ene gardstunet, det har vært skilt ut som en, det jo en fritidseiendom. Det har vært frådelt et tomt midt i bildet, der det også har kommet opp noe. Antakeligvis en hytte eller noe slik. Vi ser også at det på rett nedenfor dette der fjøset der, så er det frådelt et tomt på noe som før var i Tullysje, der det oppkom i hus. Og så har det vært frådelt tunet på det versle bruket i nedkanten til bildet. Så her har det da vært frådelt ikke mindre enn fire nye grunneiendommer som tilsynelaten har i annet formål enn å drive landbruk. I tillegg så ser vi at denne her som har dette her gjenværende gardsbruket, han har bygd fjøs, bygd på fjøset. Han har begynt med litt krykker. Det ser ut at de beiter nok så intensivt ut av fjøset der. Så her er det muligheter for at det kan bli noen interessemotsetninger. Og så er vel ingen overraskelse at det har jo da vært det. Og når vi da ser på neste bilde fra 2023, så ser vi at her har jo gardbrukeren ekspandert, så han har sett opp ett fjøs til, og her er oppkommet møkkom. Og vi ser jo at her er en trolig intensiv drift, her spres det møkk på dyrkemarka, tett inn til husvegger, og her kan det loverøkta vår spektakel. Og for å sitere en tidligere ansatt på kontoret, så har faktisk dette huset mitt på det fått parrykk, eller torvtak. Så her er det da vore kanskje i litt liten grad vurdert påregnelige driftsulemper. Det er lett å dele ifra noe, men det er vanskelig å se for seg langsiktige konsekvensene, fordi at landbruket jo er i endring, og det kan endre seg videre framover. Så vurdere driftsulemper. Jeg vil si litt om bruksrasjonalisering. Det er jo et typisk byråkratbegrep. Jeg har gjennom brukt uttrykk som slakting av gardsbruk. Det er jo ikke veldig flatterende, men det er kanskje litt beskrivende for hva som har skjedd med en del gardsbruk i den litt moderne tid. Med mange små enheter som har mer og mindre fulgt ut av drift, og nasjonale interesser av å rasjonalisere eiendomsstrukturen, så har jo da kommunene fulgt opp og tillatt at noen bruk her og der har vært oppdelt, slik at bolig eller tun har vært bolig, og dyrkamark og skog har vært tillagt andre bruk. Det er liksom to hovedveier å gå her. Den ene veien som kanskje ikke er ideell, det er i såkalt delvis bruksrasjonalisering.
Der har du kanskje delt ifra noe til jorda, eller noe til skogen, eller begge deler. Så sitter du da att med en resteiendom som i svekka bruk. Og der jo i strid med nasjonale målsettinger og stellestand og slik. Og vi skal være oppmerksom på dette her med konsesjonsgrensen, at det kan i mange tilfeller være interessant å dele fra noe til en eiendom som gjør at den kommer under konsesjonsgrensen, og da den grensen som enten innslagspunkt for boplikt, enten lovbestemt eller vilkårsbestemt. Håvard kommer tilbake til akkurat disse tingene der. Det som mer gunstig, det jo å gå for en fullbruksrasjonalisering, altså at du deler fra alt av produktivt landbruksareal, og da eiendommen opphører som en selvstendig landbrukseiendom. Dette da også en øvelse som krever dispensasjon fra plan- og bygningsloven. Og så jo da spørsmålet, da, og dette blir jo da litt slik politikk. Hvor skal man sette grensen her? Hva ønska bruksutvikling? Og det ser vi variere, både mellom kommuner og mellom landsdeler, hva man ser som på en måte den ønska politikken. Og det i hvert fall litt opp til oss å sette grensen for hva som et stort bruk og hva som et lite bruk, og hvor langt den skal kunne gå i slakting. Vi har i hvert fall sett det at det jo større og større bruk som etter hvert har gått som tilleggsareal. Vi skal si litt om bosettingshensynet. Vi var jo innom disse her de landbruksmessige forholdene for å kunne tillate deling, som gikk da på bruksstruktur og det der. Men det jo en ventil for å kunne tillate deling dersom det bosettingsinteresser som gjør seg sterkt gjeldende i saken, som på en måte da kan trumfe en ellers negativ holdning til å dele. Men her det viktig at kommunen trår varsomt og ikke bruker bosettingshensynet i enhver sammenheng, for det ikke det som intensjonen. For det første så skal det deles ifra noe, så jo det da noe som da skal være en enkel tomt, for eksempel til bolig. Og det jo gjerne våre, for eksempel kårboliger, ikke våre bruk for lenger, som har våre gjenstand for en frådeling. Det kan jo være at du kan dele fra en tomt, dersom det av sett fra kommunens side viktig å styrke folketallet i deler til en kommune. Men da bør det være forankret på et eller annet nivå, for eksempel i en kommuneplan samfunnsdel eller arealdel, at det vi ønsker å styrke bosettinga. Null forskrift om nedsatt konsesjon, altså null konsesjon, kan også være en indikasjon på at det bosettingshensynet skal tillegges vekt i annen saksbehandling. Det sier KAIN. Og det i hvert fall et krav at kommunen viser til offer i slik frådeling vil ha betydning for bosettinga. Og det her jo ikke bare jordloven som skal pareres, her jo plan- og bygningsloven, som vi var innom tidligere. Jeg kan si litt om vilkår. Det jo mulig å stille opp noen vilkår for deling, med basis i noe som heter den ulovfestede vilkårslæren. Så det noen krav at vilkårene de skal være nødvendige av de hensyn som loven har til formål å fremme. De skal ikke være oforholdsmessig tyngende, de skal ikke være orimelige, og de må på en måte bygge på søkers planer. De må være saklige vilkår. Du kan ikke sette vilkår i øst og vest, delingstillatelse på vilkår at ikke du kan kjøre møkk syndan, det blir usaklig. Det må være innenfor det som viktig å hensyn ta ved loven, uten å gå mer på konkrete eksempler. Så det her med å håndtere de søknadene som kommer inn, og du kan for eksempel gi delvise tillatelser.
For eksempel det ved bruksrasjonalisering søkt fradeling til både tun og seter, så kan du her kreve at landbruksarealet skal legges som tilleggsareal gjennom en passus om at det må være til noen som da kan få konsesjon, eller ikke trenger konsesjon. Du kan si ja til fradeling av for eksempel tunet og nei til seter. Det er liksom innenfor rammen av søknaden. Det en ikke kan gjøre, det er jo å gi tillatelse med vilkår om for eksempel en annen tomteavgrensning eller det som omsøkt. Da vil det være altså å behandle noe annet eller det som faktisk omsøkt ifra søkers side. Så i slike tilfeller der kommunen ser at det kanskje ikke den beste avgrensningen som foreslår for søker, så det i hvert fall god veiledning å ta en runde med søker før saken blir behandlet, slik at den kanskje kan ha muligheten til å justere søknaden for å kunne forbedre sin stilling. Ellers så det jo selvsagt klageadgang på alle vedtak som kommunen fatter. Vi begynner å nærme med avslutning på jordloven, men jeg vil ta litt snacks, om jeg kan få kalle det. Jordlovens paragraf 2, virkeområde. Den har noen godsaker som vi ønsker å dele med politikerne. Denne loven gjelder for hele landet. Føresegnene i paragraf 9 og 12 gjelder likevel ikke for, og så det noen unntak, altså omdisponering og delingsbestemmelsen, blir satt ut av kraft når du har en reguleringsplan der det lagt ut til andre formål enn landbruk. Jeg tror jeg stopper der for å gjøre litt enkelt. Det omregulert til noe annet enn landbruk, så gjelder ikke se her bestemmelsen om omdisponering og deling. Tilsvarende har du en areal, altså kommuneplans arealdel eller en kommunedelplan der du har lagt ut større områder til framtidig utbyggingsområde, enten til bolig eller fritid, eller du har lagt ut til noe som heter LNF med krav, altså mulighet for spredt utbygging med senere krav om reguleringsplan. Da har du for så vidt sett jordloven ut av kraft for paragrafene i 9 og 12. Men her har kommunen muligheter for å reservere seg. For det sies jo i tredje ledd i denne paragraf 2 at ved godkjenning til kommuneplan eller reguleringsplan kan faktisk planmyndigheten bestemme at paragraf 9 og 12 likevel skal gjelde for planområder eller avgrenset deler til dem. Og en typisk slik løsning har jeg sagt seg fra en kommuneplan som sier det allerede i bestemmelse 1-3, altså nesten på topp i kommuneplans arealdel, at jordlovens paragraf 9 og 12 gjelder for nye og eksisterende utbyggingsområder inntil det forelegg godkjent reguleringsplan, jf. Jordloven 2-2. Her har kommunen sagt at ja, vi legger ut områder, men vi sørger for at de skal ikke kunne deles opp før det vedtatt reguleringsplan. Og hva så hensikten med dette der da? Jo, den langsiktige arealbruken den blir avgjort først når den kommer til detaljregulering. For på kommuneplannivå så skal jo kommunen legge en langsiktig arealstrategi, men det er jo ikke dermed sagt alt blir utbygd, og da kan det være hensiktsmessig å legge begrensninger på oppdeling av eiendommene til en ser hva de faktisk skal brukes til. Vi sier det at hvis en deler opp eiendommene på, mens det bare ligger kommuneplan der, så kan du faktisk oppleve at arealer blir omsett i et vindu av konsesjonsfrihet. For arealet avsatt til et annet formål i kommuneplan, og det blir fradelt, så det faktisk konsesjonsfri eiendom. Og da kan hvem som helst kjøpe det. Og det ikke sikkert at det tjenlig for lokalsamfunnet på lengre sikt.
Så vi sier jo at dette har stor betydning for det langsiktige eierskapet, og kanskje særlig til restarealene og landbruksarealene som etterlates etter en endt utbygging. Så vet vi også at det mange typer aktører i slike utbyggingsområder, og det gjerne selskaper som har som opprettet kun med formål og kanskje bygge ut et område. Og da kan jeg oppleve at slike selskaper har et liv som ender i tingretten eller tvangsoppløsning av foretaksregisteret. Og da kan en risikere at arealer blir faktisk, at eieren blir borte for slike arealer. Da kan du få herreløse arealer inn i evigheten, og det jo ikke noe vi ønsker. Og da kan du vise et lite kartutsnitt som interessant utifra dette her, det vi snakker om nå. Her har vi da et utbyggingsområde, og vi har et tilgrensende område som langt på vei tilrettelagt for utbygging. Og her ser vi at her har vi jo en kolossal mosaikk til forskjellige eier. Og det alt fra velforeninger som sitter og eier skogarealer, det ulike utbyggingsselskaper, hytteforeninger. Jeg synes det kanskje det mest spesielle her, det at vi har en bonde en som hadde en skogteig, så ble den da frådelt, så Kårkailen fikk sin kalde pensjonsteig, som en da antageligvis vil utvikle. Og dette skjedde jo i forrige generasjon. Så helt nederst i bildet så det jo arealer som bonde en sin Kårkall, sin far fortsatt eig. Og da tenker jeg at dette der hensiktsmessig, at vi skal skille disse her restarealene ifra den opprinnelige eiendommen. Det noen forpliktelser med å eie slike arealer og overføre naboer. Og de som jo da eksempelvis her har hytte i et hytteområde, de fortjener å ha en nabo de kan henvende seg til. Så dette må jo selvsagt kommunene vurdere hva som hensiktsmessig, men her i hvert fall loven gir adgang for å kunne demme opp for noen mulige uønskede effekter. Så dette her bind liksom ihop hele jordlovstankegangen i egentlig ei anmodning, og det at den tenker langsiktig ved utøvelse av jordloven. Ja. Da tror jeg har vært gjennom det grøvste der, Håvard. Ja, bra. Det har du. Jeg tenker ingen som har sovnet? Nei, det mange kameraer som har avstått, så det vet vi ikke. Men jeg tenker vi kunne tatt en liten pause, men vi kjører på videre, og så skal vi prøve å bli ferdig til 8:30. Det klarer vi. Så da hopper jeg rett på konsesjonsloven, som dere forhåpentligvis ser nå. Sånn. Det er riktig det, Geir Halvor, selv presentasjonen. Ja da, det bra. Alt i orden. Og bare forsikre meg om at ja, brå overgang til konsesjonsloven, kanskje ikke så brå likevel, siden jordlov og konsesjonslov omtales gjerne i sammenheng og har mye felles begreper og felles forståelse. Vi skal begynne med en bitteliten historietime, bare for å på en måte gi bakteppet for hvorfor vi har konsesjonslovgivningen. Og hvorfor vi da har en helt egen lov som kontrollerer omsetning av eiendom, og hvem som skal få lov til å kjøpe ulike eiendommer. Før eller fram til 1888 så var det fri adgang for alle, både nordmenn og utlendinger, til å kjøpe eiendom i Norge, og også rettigheter over fast eiendom. Og det gjaldt både jordeiendommer og skog, bergverk, vannfall og enkelttomter. Det skjønte man etter hvert at kunne være ikke helt heldig,
Så i 1888 så kom, ble derfor vedtatt lov om norsk statsborgerrett. Og den innførte konsesjonsplikt for utenlandske enkeltpersoner og selskaper som ville erverve eiendomsrett eller bruksrett til fast eiendom i Norge. Men så var det sånn at hvis et selskap hadde sete i Norge, som det heter, eller at det hadde et helt norsk styre, så behøvde man likevel ikke konsesjon. Så kapitalen kunne være på utenlandske hender hvis for eksempel selskapet hadde et norsk styre. Og derfor så var det ganske lett for utenlandske selskaper å omgå de konsesjonsbestemmelsene som gjaldt da. Og hensikten med den statsborgerrettsloven var jo da å sikre eller å gi en hjemmel for at norske stat kunne hindre oppkjøp av eiendom fra fremmede stater eller utenlandske borgere. Som det står i forarbeidene til loven, der kunne det befryktes at ville fremkalle forviklinger med fremmed makt eller på annen måte virke skadelig for norske interesser. Men konsesjonsmyndighetene hadde delvis en ganske liberal konsesjonspraksis, og loven fungerte ikke helt optimalt. Og det kom flere og flere konsesjonssaker, og så kom også elektrisiteten for fullt, og da vokste det fram industrier som baserte seg på vannkraft. Og det endte, altså man så da etter hvert at utlendinger ble veldig interessert i å kjøpe opp norske kraftrettigheter, vannkraftrettigheter, og da skyndte man seg å vedta den loven som ble kalt panikkloven i 1906. Og det var en lov som kort fortalt stramma inn på konsesjonsadgangen. Så er det ikke nødvendigvis et kvalitetstegn at en lov kalles panikkloven, og det gjenspeiler seg i at loven ble endret allerede etter 2 måneder, og det ble også avløst av nye lover i 1909 og 1917. Så 1917-loven, det var på en måte den første konsesjonsloven som fikk lov til å vare en stund, og så har det etter hvert munnet ut i dagens konsesjonslov fra 2003. Så det var bare litt sånn kort historisk bakgrunn om hvorfor vi har konsesjonslovgivningen, og hvorfor myndighetene for drøyt 100 år siden ønsket å få en kontroll med bruk og forvaltning av norske naturressurser. Så gjør jeg litt som Geir Halvor og begynner med konsesjonslovens formål. Virkeområdet til loven, det er i hele landet, og i utgangspunktet så er det nødvendig med konsesjon for erverv av alt fast eiendom. Men det er heldigvis en god del unntak fra det. Det er en egen forskrift om konsesjonsfrihet som har en lang liste med ulike typer erverv som ikke krever konsesjon. Inkludert i det da, så er det de aller fleste vanlige boliger og fritidseiendommer, leiligheter, andeler i borettslag og så videre, de er unntatt konsesjon. Så selv om konsesjonsloven ikke er en eksplisitt landbrukslov egentlig, som kun skal ivareta landbruksinteressene, så er konsesjon først og fremst aktuelt og mest praktisk ved erverv av landbrukseiendommer. Man skal da ha et overordnet mål om å verne om landbrukets produksjonsarealer, og man skal prøve å oppnå slike eier- og bruksforhold som er mest gagnlige for samfunnet. Og det er for å tilgodese 5 hovedhensyn. Det går på fremtidige generasjoners behov. Tenk langsiktig, som Geir Halvor avsluttet med. Man skal tilgodese landbruksnæringen, behovet for utbyggingsgrunn, hensynet til miljø, naturverninteresser og friluftsinteresser, og bosetting. Dette er hentet fra formålsbestemmelsen i loven. Altså. Og som sagt så er det massevis av unntak fra konsesjonsplikt. Jeg skal ta kort gjennom 2 på en måte hovedkategorier unntak. Det ene går på
forhold ved eiendommen som gjør at den kan erverves uten konsesjon. Det er regulert i paragraf 4, og så er det forhold ved den som erverver eiendommen, som er regulert i paragraf 5. Det er fire forhold ved eiendommen som gjør at den kan erverves konsesjonsfritt. Hvis man har en ubebygd enkelt tomt, som jeg sa i stad, til bolig eller fritid på inntil 2 dekar, og den er godkjent fradelt, så er det ikke konsesjonspliktig. Samme gjelder ubebygde enkelttomter til bolig eller fritid, hvis det er lagt ut til bebyggelse i plan. Og også annet ubebygd areal som er regulert til noe annet enn LNFR, eller er lagt ut til bebyggelse i kommuneplanens areal der. Den mest praktiske eksempelet, det er hvis noen erverver en bebygd eiendom som er under 100 dekar stor, og som heller ikke har mer enn 35 dekar fulldyrka og overflatedyrka jord. Det betyr at mange, kaller det gjerne småbruk eller mindre landbrukseiendommer, de kan erverves konsesjonsfritt hvis de er under disse arealgrensene. Og bebygd eiendom i denne sammenhengen, det betyr ikke nødvendigvis at eiendommen må ha et bolighus. Det er tilstrekkelig hvis den har en bygning som for eksempel tjener til fritidsformål, altså et fritidshus, en forretning, det kan være industri eller landbruksformål. Så hvis du for eksempel har, hvis eiendommen bare er bebygd med en driftsbygning, så er eiendommen bebygd i den sammenhengen her da. Så kan det by på tolkningstvil om hvorvidt eiendommen er bebygd eller ikke, og da er det den klassiske kjedelige svaret om at det må gjøres en konkret vurdering i det enkelte tilfellet. Men hvis bebyggelsen er ubrukelig til det formålet den opprinnelig var satt opp til, på grunn av alder eller forfall, så anses eiendommen som ubebygd. Så er det noen mennesker som er i en sånn posisjon at de kan erverve en ellers konsesjonspliktig eiendom uten at de trenger å søke konsesjon. Det gjelder først og fremst ektefelle og nær slekt til den som eier eiendommen. Og da er det nær slekt til og med nieser og nevøer. Eller det kan også være den som er odelsberettiget til eiendommen. Og dette gjelder uavhengig av eiendommens størrelse, altså det vil si også de aller største og holdt på å si flotteste gårdene i landet kan erverves konsesjonsfritt av denne personkretsen. Men hvis det da er en bebygd eiendom med mer enn 35 dekar dyrka, altså fulldyrka eller overflatedyrka jord, eller mer enn 500 dekar produktiv skog, så er den konsesjonsfriheten betinget av at erververen bosetter seg på eiendommen innen ett år og bor der i minst 5 år sammenhengende. Og det er dette som er den lovbestemte boplikten. Det er altså en boplikt som er bestemt av loven, som en forutsetning for at du skal kunne erverve en ellers konsesjonspliktig eiendom uten å søke konsesjon. Og dette er en annen type boplikt enn den boplikten som kommunen kan sette som vilkår for å få konsesjon ved behandlingen av en alminnelig konsesjonssøknad. Det skal jeg komme litt tilbake til etterpå. Og den som da eventuelt overtar en eiendom konsesjonsfritt fordi han skal oppfylle den lovbestemte boplikten, skal godtgjøre det på egenerklæringsskjema om konsesjonsfrihet og sende det til kommunen. Så kan man jo stille spørsmål ved hva den lovbestemte boplikten innebærer og hvordan den oppfylles. Som jeg sa, så må erververen flytte til eiendommen innen et år og bo der i minst 5. Og boplikten, den oppfylles ved at eiendommen tas som reell bolig
og den tatt som reell bolig hvis man folkeregistrert på eiendommen. Så har vi flere eksempler på at noen oppfyller sin lovbestemte boplikt ved å være folkeregistrert på eiendommen, men alle i lokalmiljøet og sikkert i kommunen vet at vedkommende ikke bor der reelt sett. Da er det sånn at så lenge man folkeregistrert, så oppfyller man boplikten. Det er nok ganske frustrerende, vet vi. Vi har fått noen tilbakemeldinger på det, og det skjønner vi. Og vi har tatt det opp med både Landbruksdirektoratet og Landbruks- og matdepartementet om at det er litt dumt å være avhengig av at skatteetaten, eller folkeregistermyndighetene, da, følger opp uriktig folkeregistrering for at konsesjonsmyndighetene skal kunne følge opp brudd på den lovbestemte boplikten. Men sånn er det. Så hvis dere vet om noen som er folkeregistrert på en eiendom som de har boplikt på, men at de ikke reelt sett bor der, så er fremgangsmåten at man skal bruke tipsskjema på Skatteetaten sine hjemmesider og tipse de om at det uriktig folkeregistrering på eiendommen. Og så er vi avhengig av at Skatteetaten følger opp det for at vi skal kunne gå videre og følge opp brudd på boplikten. Så er det sånn at når man har kjøpt eller ervervet en konsesjonspliktig eiendom, så skal standard søknadsskjema om konsesjon sendes til kommunen innen 4 uker. Det, hvis man i en sånn posisjon at man kan erverve en eiendom konsesjonsfritt, hvis man oppfyller den lovbestemte boplikten, så har man jo 1 år på å flytte til eiendommen, og hvis man ikke kan eller vil flytte til eiendommen innen 1 år etter ervervet, så er det ikke sånn at man kan søke om utsettelse av den lovbestemte boplikten. Da skal erververen også søke konsesjon på vanlig måte. Den 1-årsfristen for å flytte til eiendommen, den absolutt. Og hvis man ikke oppfyller det, så må man søke konsesjon som alle andre. Så har jeg listet opp, ja, jeg kan si det også da, at hvis en som ikke oppfyller den lovbestemte boplikten søker konsesjon, så står jo kommunen fritt til å for eksempel gi konsesjon med vilkår om en lengre tilflyttingsfrist. Det kan for eksempel være aktuelt hvis den som søker er i en livssituasjon med underutdanning for eksempel, og har igjen et par, 3 år av høyere utdanning, og av den grunn ikke kan flytte til eiendommen, så kan kommunen gi konsesjon med vilkår om at man skal flytte dit når man ferdig utdannet. Så det fortsatt mulig å erverve eiendommen, selv om man ikke oppfyller den lovbestemte boplikten, så lenge man går via en konsesjonssøknad og den vanlige behandlingen. Når man da behandler en konsesjonssøknad, så er det en del hensyn man skal vurdere og vektlegge. Noen av de skal tillegges særlig vekt, andre tillegges alminnelig vekt, og noen momenter eller hensyn kan komme inn som korrigerende momenter hvis man ikke klarer å avgjøre saken på de særlige og alminnelige vekthensynene. Det som skal tillegges særlig vekt, og som kjernen i vurderingen av en konsesjonssøknad, det står i paragraf 9 og 9a. Og for det første så skal man vurdere om erververs formål vil ivareta hensynet til bosettingen i området. Og her er det snakk om bosetting både på den eiendommen som saken gjelder, men også i nærområdet for øvrig. Så følgene for lokalsamfunnet har betydning i vurderingen.
Hvis noen erverver en hel landbrukseiendom med bolighus og har til hensikt å bosette seg på den, så vil jo bosettingshensynet være oppfylt. Men hvis en eiendom for eksempel blir kjøpt som tilleggsjord til et annet bruk, og det er nedgang eller fare for nedgang i folketallet i kommunen eller i den aktuelle delen av kommunen, så kan kommunen legge vekt på at eiendommen bør få bli en selvstendig enhet med mulighet for bosetting og drift. Og således så taler bosettingshensynet mot konsesjon. Men i samme situasjon så kan også bosettingshensynet tale for å gi konsesjon, hvis det for eksempel blir vurdert at den eiendommen som skal få tilleggsjord, får styrka sitt driftsgrunnlag og dermed også styrka grunnlaget for videre bosetting. Så her må kommunen gjøre en vurdering av om det er ønskelig å opprettholde konsesjonseiendommen som selvstendig bruk, eller om bosettingshensynet kan ivaretas ved at et annet bruk får styrka sitt drifts- og bosettingsgrunnlag. Og for å legge vekt på bosettingshensynet, så er det ikke noe krav om at kommunen har bekrefta behovet for å opprettholde eller styrke bosettinga gjennom at det er investert i infrastruktur eller lignende. Det er nok at kommunen ønsker å styrke eller opprettholde bosettinga i området. Men det er klart, hvis kommunen nylig har lagt ned skoler og barnehager og det på en måte er gjort aktive grep da, som gjør at det blir vanskeligere å bo i grenda eller i den delen av kommunen, så styrker jo ikke det kommunens vektlegging av at bosetting likevel er viktig. Så skal man vurdere om ervervet innebærer en driftsmessig god løsning. Det er jo et nasjonalt mål, som Geir Halvor var inne på, å skape et robust landbruk med stabile arbeidsplasser. Og da må man jobbe for en bruksstruktur som reduserer kostnadene og som gjør at driften tilpasses rammebetingelsene for norsk landbruk. Da. Og da er eiendomsstørrelse og den fysiske utformingen av eiendommen viktige faktorer. Så det begrepet driftsmessig god løsning som står i jordlovens formålsbestemmelse og i delingsbestemmelsen i paragraf 12, det skal tolkes likt i konsesjonsloven. Ja, så Geir Halvor sa litt om det, og minner bare da om at for eksempel dette med transportavstander og mest mulig kostnadseffektiv drift er to sentrale stikkord for å oppnå en driftsmessig god løsning. Så skal det vurderes om den som erverver eiendommen anses skikket til å drive eiendommen. Og det, der er det presisert fra Oslo, holdt på å si, fra sentralt hold, at der skal man være forsiktig ved den vurderinga. Det kreves ingen formell landbruksfaglig utdanning for å være skikka, og praksis fra landbruksdrift, det er mer enn godt nok. Men også den som verken har relevant utdanning eller noe særlig erfaring fra landbruksvirksomhet fra tidligere, vil også bli ansett skikka normalt sett. Sjelden jeg har sett noen som ikke er skikka til å drive en landbrukseiendom, men jeg tror nok at man må dra det så langt som at man har enten gjentatte brudd på landbruksrelatert regelverk, for eksempel gjentatte brudd på driveplikten, eller eventuelt at man tidligere har fått reaksjoner for brudd på dyrevelferdsreglementet. Tror vi må liksom på det nivået for at man eventuelt skal konstatere at noen er uskikka. Og så er det hensynet til helhetlig ressursforvaltning og kulturlandskapet. Og med helhetlig ressursforvaltning så mener man både jorda og skogen som hører til eiendommen, bygningene og rettigheter. Fiskeretter, bruksretter, jaktretter, alt som på en måte kan knyttes til eiendommen. Og her er det, altså det omfattes også at hensynet til en helhetlig ressursforvaltning innebærer også at man skal ta hensyn til at fremtidige generasjoners behov da, blir ivaretatt. Hvis ervervet legger til rette for en for at fremtidige generasjoner
ikke skal kunne drive eiendommen på en god måte, så kan det tale mot konsesjon. Den som har til hensikt å bosette seg på eiendommen, hørte en lyd? Nei. Hei da. Jo, den som har til hensikt å bosette seg på eiendommen, har større forutsetninger for å ivareta eiendommens ressurser på et bedre måte enn den som eventuelt skal drive eiendommen, men ikke bor der selv. Og dette gjelder også da, type sånn felles innsats med naboer i form av vedlikehold og utbedringer av veier og gjerder og andre felles tiltak. Og også generell innsats og bidrag i lokalmiljøet, da, som i sum bidrar til at både konsesjonseiendommens ressurser ivaretas på best mulig måte, men også i et litt større perspektiv med naboeiendommer og lokalmiljøet for øvrig. Så skal man etter paragraf 9a også vurdere om prisen som er avtalt tilgodeser en samfunnsmessig forsvarlig prisutvikling. Det er på en måte det femte punktet da, som skal tillegges særlig vekt i konsesjonsvurderingen. Og noen momenter vil antageligvis kunne tale for konsesjon og noen mot, og da må man vekte de mot hverandre. Finne ut hvilken vektskål som blir tyngst. Men når man gjør denne vurderingen, så glem aldri formålsbestemmelsen i paragraf 1. Den er på en måte alltid kjekk å ha i bak i huet. Men selv om man har gjort den øvelsen med å vurdere disse særlige hensynene, så har man kanskje ikke klart å konkludere om man bør gi eller avslå konsesjonssøknaden. Og da kan man trekke inn andre hensyn som på en måte i rang ligger litt under de særlige hensynene, men som da likevel skal tillegges alminnelig vekt. Og det kan være andre hensyn som ikke står i konsesjonsloven. For eksempel hensyn som på en måte kommer til uttrykk gjennom annen lovgivning. Og da er det først og fremst nærliggende å tenke på plan- og bygningsloven og jordloven, som er lover som ivaretar mye av det samme som konsesjonsloven. Så har man både rikspolitiske og kommunale retningslinjer. Retningslinjer er ikke juridisk bindende, men de kan tillegges vekt absolutt i vurderingen av en konsesjonssøknad. Og så har man også andre hensyn som ikke nødvendigvis er formalisert i form av at de er vedtatt som lov, forskrift eller retningslinjer, men som på en måte er relevante og vektlegge. Og så er det verdt å merke seg som de som søker konsesjon fordi de ikke oppfyller den lovbestemte boplikten. Der er det noen særregler i paragraf 9 fjerde ledd, hvor det står at man ikke skal vurdere skikketheten, og man skal heller ikke foreta priskontroll. Så der er det på en måte, jeg skal ikke si at det er en enklere vurdering, men man slipper i hvert fall to av de vurderingskriteriene som skal tillegges særlig vekt. Så har vi noen korrigerende momenter til slutt, og det er også da momenter som skal vektlegges for den som ikke oppfyller den lovbestemte boplikten. Og det er søkers tilknytning til eiendommen. Det kan jo være en eiendom som har vært i familien i generasjoner, eller det kan være søkers livssituasjon. Som jeg nevnte, så for eksempel, det klassiske eksempelet er jo at vedkommende er under utdanning og ikke derfor ikke kan flytte dit innen et år. Det er korrigerende momenter som taler for at man kanskje skal få konsesjon med en lengre tilflyttingsfrist enn det ene året. Så er det dette med vilkår. Det kan man jo også sette etter konsesjonsloven. Og da må man
kan man sette alle vilkår som påkrevd av de hensyn som av hensyn til de formål som loven skal fremme. Og da det selvfølgelig også relevant å se til formålsbestemmelsen for å vurdere hvilke hensyn som relevante. Og i praksis så det boplikt som det desidert vanligste vilkåret. Bosettingshensynet sentralt, og det skal derfor alltid vurderes av kommunen om det nødvendig å sette vilkår om boplikt, og om boplikten skal være personlig, eller om den kan ivaretas gjennom at eiendommen leies ut, såkalt upersonlig boplikt. Men hvis man altså da gir konsesjon med vilkår om boplikt, og vilkår settes med hjemmel i paragraf 11, da det en annen boplikt enn den lovbestemte boplikten som enkelte erververe kan ha som grunnlag for å erverve en eiendom konsesjonsfritt. Boplikten den kan, begrunnes i to ulike hensyn. Ja, det kanskje litt upresist sagt, men boplikten kan på en måte baseres på enten et landbruksfaglig behov for at eieren bor på eiendommen, og det henger sammen med hensynet til helhetlig ressursforvaltning og at og den liksom generelle oppfatningen da, om at den som bor på eiendommen antageligvis også har best forutsetninger for å drive den enn den som ikke bor på eiendommen. Men boplikt kan også følge av et på en måte, rent lokalpolitisk ønske om å styrke eller øke bosetningen i deler av kommunen. Og boplikt kan selvfølgelig også begrunnes i begge disse hensynene. Det ikke noe enten eller. Andre klassiske eller typiske vilkår ved konsesjonssaker, det kan være et vilkår om å avstå deler av eiendommen. For så vidt ikke så veldig ofte vi ser det i praksis, men typisk der jo at noen kjøper en eiendom hvor, som har en eller flere teiger som ligger langt fra resten av eiendommen. Og kommunen som konsesjonsmyndighet ser at her det grunnlag for å gi konsesjon, men man vil oppnå en veldig mye bedre driftsmessig løsning hvis den eller de teigene som ligger langt unna resten blir fradelt og solgt som tilleggsareal til nærliggende bruk. Dette henger jo sammen med det Geir Halvor sa i stad om jordloven. Man styrker driftsgrunnlaget på andre eiendommer, og man vurderer jo da at fordelen for de eiendommene ikke fordelen for de eiendommene som får litt tilleggsareal større enn ulempen for den konsesjonseiendommen som eventuelt får vilkår om å fradele en eller flere mindre teiger. Ofte så settes det vilkår om at en eiendom skal drives landbruksmessig forsvarlig, og det for så vidt på papiret et bra vilkår det, men for det første så følger jo driveplikten allerede av jordloven, og så tenker jeg at et sånn type vilkår veldig vanskelig å følge opp i praksis. Hvor går grensen for landbruksmessig forsvarlig drift? Mange har sikkert en personlig mening om det, men som et vilkår i en konsesjonssak, så tror jeg det kan være ganske vanskelig å følge opp et eventuelt brudd på det i praksis. Med mindre det helt åpenbart da, at eiendommen drives uforsvarlig. Og så det også et vilkår vi ser ganske ofte, om at man får konsesjon på vilkår av at konsesjonseiendommen, eller det arealet man har kjøpt, sammenføyes med øvrige matrikkelenheter som vedkommende eier fra før. Og jeg vet ikke helt hvorfor man setter et sånt vilkår. Etter vår vurdering så ikke det nødvendig, fordi at erverver man landbruksareal og har landbrukseiendom fra før, så, og driver det sammen, så vil det bli en driftsenhet etter jordloven, og man kan ikke fradele igjen uten at man har delingstillatelse.
Så det dette med priskontroll, ja. Formålet med priskontrollen, det å holde prisene ved omsetning av landbrukseiendom på et samfunnsmessig forsvarlig nivå, som bidrar til at de som driver eiendommene kan realisere målene i landbrukspolitikken. Og her gjelder det blant annet at man ønsker å sikre rekruttering til landbruksnæringen og legge til rette for eierskap da, som gir grunnlag for langsiktig og god ressursforvaltning. Og dersom de landbrukspolitiske målene skal nås, så det også viktig at prisnivået reflekterer verdien av det driftsgrunnlaget som på eiendommen, og den verdien som eiendommen har på bosted. Og det også et poeng at det ikke skal stilles urimelig høye krav til egenkapital. Ja, hvis man erverver en bebygd eiendom, og da bebygd eiendom skal forstås på samme måte som paragraf 4, som jeg nevnte tidligere, som har mer enn 35 dekar dyrka mark, og man skal nytte eiendommen til landbruksformål, så det priskontroll. Hvis man derimot erverver en bebygd eiendom med brukbart bolighus, og man erverver den til boligformål, og den avtalte prisen under 3,5 millioner kroner, så det ikke priskontroll. Og det heller ikke priskontroll hvis man erverver en ubebygd eiendom som kun består av skog og utmark, altså ingen dyrka mark. Da det heller ikke priskontroll. Men priskontroll, det vanskelig. Vi vet at kommunene syns det, og det syns vi også. Og når vi hadde webinar tidligere i dag, så var det flere som etterspurte et eget kurs eller eget webinar om priskontroll. Og det vi helt enige i at vi trenger, så det skal vi prøve å få til, kanskje allerede til høsten. To minutter på halv. Jeg har to plansjer igjen, så det går ganske bra det her, tror jeg. Mange kommuner har kommunale retningslinjer, og det er bra. Men det ikke noe krav om at man skal ha det, selvfølgelig. Og for de kommunene som har det, eller som vurderer å lage det, så vil vi bare minne om at de kommunale retningslinjene ikke juridisk bindende. Og det innebærer at man kan ikke fatte et vedtak med hjemmel i kommunens retningslinjer. Det har vi nemlig sett noen få ganger, og hvis det blir gjort, og vi får en klagesak hit, så vi nødt til å oppheve vedtaket og sende det tilbake til kommunen, sånn at det på en måte blir juridisk riktig med en hjemmel i konsesjonslovens paragraf 1 eller 9, som en konsesjonssøknad alltid skal hjemles i. Men retningslinjene, de kan absolutt være relevante i argumentasjonen, og kan vikke avgjørelsen i saken i den ene eller andre retningen. Og så det også sånn at selv om man har kommunale retningslinjer, så kan man fravike de i en konkret vurdering. Men det krever jo selvfølgelig en god begrunnelse for hvorfor man fraviker den, eller bryter med den linja som kommunen har vedtatt som en slags hovedregel. Og så kan det jo heller ikke bli en praksis over tid som etterlater et inntrykk av vilkårlighet, og det gjelder uansett om man har retningslinjer eller ikke. Men poenget at hver sak lever liksom sitt eget liv, så man er ikke låst på hender og føtter selv om man har kommunale retningslinjer. Og så skal jeg helt til slutt bare si noe om aksjeselskap som søker konsesjon. Inntil i fjor sommer så behandlet kommunene disse søknadene, men departementet undersøkte de kostnadene fra de siste 10 år, og de så en gradvis økning i antall søknader om konsesjon fra aksjeselskap. Og de så også at i ca. 80% av søknadene så sa kommunene ja.
Og det passer dårlig med det nasjonale målet om personlig eierskap på landbrukseiendommer. Og departementet viste også til at 60% av kommunene på landsbasis behandlet ingen, altså null konsesjonssaker med aksjeselskap i perioden 2017-2021. Og derfor så var det departementets oppfatning at antageligvis kanskje kompetansen rundt om i kommunene ikke var så god, for å si det litt stygt og direkte, nettopp fordi at man rett og slett ikke fikk inn saker som gjorde at man fikk noen saker å øve seg på. Og derfor så foreslo departementet at man skulle legge avgjørelsesmyndigheten til statsforvalteren for å få en mer enhetlig praktisering av regelverket. Og det ble gjennomført med virkning fra juli, var det vel, i fjor. Så da er det fortsatt sånn at et aksjeselskap som søker konsesjon skal søke på vanlig søknadsskjema, sende det til kommunen, og kommunen skal forberede saken, herunder skrive en vurdering som sendes med saksdokumentene til oss. Men det er altså vi som avgjør hvorvidt konsesjon skal gis eller ikke, og da med klagerett til Landbruksdirektoratet. Så det var bare en påminnelse om at konsesjonssøknad fra AS trenger dere ikke behandle selv. Men da er dere fornøyde. Ja, det er bra, Havar. Jeg pratet litt sakte, du pratet akkurat passe fort, så derfor så var det ikke bare to minutter over tida. Jeg prøvde å ta igjen det tapte, holdt på å si. Vi har fått et spørsmål i chatten underveks. Det takker vi å besvare i denne felles e-postforsendelsen som vi skal se på kanskje alt i morgen. Jeg kan for så vidt, det var, siden det bare var ett spørsmål, så kan jeg nå ta det. Spørsmålet er om boplikten alltid vil være maks 5 år, eller om den kan settes til å gjelde hele eiendommen, gjelde eiendommens hele tiden. Ja. Den lovbestemte boplikten, den er alltid 5 år. Så den kan ikke kommunen gjøre noe med. Hvis man gir konsesjon og setter vilkår med hjemmel i paragraf 11, så kan man i teorien sette boplikt-perioden så kort eller lang man vil. Men i praksis, og det er en ganske festa praksis, så setter man ikke personlig boplikt i mer enn 5 år. Men upersonlig boplikt, der er det mer vanlig at man har en varig upersonlig boplikt, som da i praksis innebærer at man er nødt til å sørge for at noen bor på eiendommen i hele, altså i uoverskuelig fremtid. Da. Men vi kan godt også da ta med det spørsmålet her i den oppsummeringen som vi skal besvare skriftlig og sende ut i løpet av uka. Ja. Ja. Ja, men jeg regner med at folk er fornøyd. Klokka er over 8:30, og ja. Det har ikke vært noen hender i vær, eller det ser ikke ut til at det er noen som brenner inne med noe, kanskje. Nå har vi ikke akkurat oppfordret til å ta ordet, men det. Nei, det har ikke det. Men ikke, send oss gjerne e-post, eller ring oss eventuelt. Så er vi på en måte på tilbudssiden og prøver å besvare og veilede, hvis det er behov for det. Så da takker vi for oppmøtet, og jeg håper å si vel hjem. Det er vel ikke så langt for noen av dere, men ja. Takk for nå. Takk for nå.